Fortsatt litt til. Litt til. Ja. Ok, bra. Jeg må legge på, jeg får gjort et videoopptak av den feilen her. Ja. Det gikk en alarm her, så jeg måtte bare legge inntil for å få nullstilt. Så 5 minutter, så skal vi flytte oss. Så har jeg kommet meg inn til kanten her og skrudd av motorene, skrudd av strømmen, skrudd av nøklene, skrudd av sikringene, ventet i noen minutter, starter opp igjen, og så fort jeg gir den strøm, så kommer det igjen warning, drive ECU, oppdage feil. Og så er det motorlampa liksom på startknappen, under startknappen, der er jo den røde motorlampa, og den pleier å slukke. Den lyser. Men på begge to innenfor 20 sekunder fra hverandre, er ikke det veldig rart? Ja, han starter nok. Fordi at den måtte jo gå i 20-30 sekunder etter. Men synes jeg skal prøve å starte nå? Da gir jeg strøm der, og strøm der. Og da begynner det å pipe der, og nå begynner det å pipe der. Og der startet den ene, og der startet den andre. Men det som er rart er at det går ikke an å lukke. Det står jo lukk, og så står det detalj på de feilmeldingene, men det går ikke an å hverken lukke eller få noen detaljer. Det bare piper fortere og fortere. Faderland, det er inne i Astana. Det er så creepy hvis den plutselig ikke vil gå i gir mer. Men, ja, ikke sant? For det er ikke sånn at ja, det skal jeg gjøre, men det er ikke sånn at når han piper nå, så betyr det at i løpet av 10 minutter så kommer garantert ikke de greiene til å gå i gir og sånn. Det er ikke noe sånne... Nei. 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 Ja, ikke sant? Ja. Nei, men da prøver vi det, Ariel. Tusen takk for beroligende ord. Jeg holder deg oppdatert. Ja, det er hei. Ok, da må vi bare kaste lås, og så må vi komme oss inn der, og så må vi håpe at ikke vi får noe stopp underveis. Så får vi stopp underveis, så må vi bare improvisere. Da ringer jeg deg opp igjen nå, for der inne må jeg jo ha hjelp. Hallo. Ja. Ok, er det ikke? Nei. Det er forferdelig å høre på den pipingen, men jeg får ikke gjort noe med den. Jeg skjønner, men jeg får ikke... Bare prøve å overhøre. Ja. Ingen bak oss nå heller. Hva sa du? Det er ingen bak oss nå heller. Ingen bak oss, jeg husker på som går ut. Vi er fri. Jeg tenker at det blir ikke lett å komme ut igjen, men det blir jo en annen dags utfordring. Ja, men vil du heller at vi skal legge oss på anker da? Ytterst der? Nei, jeg tror ikke det.
Det har jeg jo ikke, for det er jo ikke noen Janmar-forhandler i Skagen. Vi trenger å få til det med den dieselen. Jeg er helt nødt til å få til det, få over den fra den tanken. Men logisk sett så er det en ting som vi kan prøve. Men det er jo ikke noe vits å prøve det hvis vi ikke har motor. Vi har for tiden stor pågang. Du kan når som helst taste 9 for å legge igjen beskjed, eller vente på svar. Hei, Hans Christian Andersen som ringer. Hei. Hei, jeg har bare et teknisk spørsmål. Jeg ligger i Skagen. Jeg har en båt med 370 Janmar-motorer i. Og med 20 sekunders mellomrom så sier hver av motorinstrumentene at det er Drive ICM feil oppdage. Eller noe sånt står det i dem. Og så lyser jo den røde motorlampa. Er det noe... Hvordan båt har du? Ja, det er en custom build som heter T1, bygd av Jan Kristoffersen på Berg Olsen i Tønsberg. Da hadde jeg prøvd også å sjekke om det er olje på de drevtankene der. Olje? Man kan mangle med olje der. Ok, på drevtankene, altså på de ute i hvert hjørne. Det vet jo ikke du, for det er jo sikkert plassert forskjellig på hvert sted, men... Ja, altså de der, jeg tror det sitter på motoren, ja. De der plastikkbeholderne. Det er etterfyllet drevolje. Så det være sånn high performance gearlub. Ja, ikke sant? Du har sikkert nettopp hatt service hos Rønstad, ikke? Det er helt riktig. Martin og Arild og alle sammen har hatt kjemperunde på den. Ja. Så tipper jeg det skal etterfylles litt der. Du ser det som min maks på... Det er helt supert, da skal jeg sjekke det. Ja, gjør det. Tusen takk for tipset, det var veldig snilt. Ja, som vi skjønte ved tillegging her, så ble det jo 2 alarmer, altså en alarm på hver motor, med 20 sekunders mellomrom. Som jo er helt usannsynlig, men vår gode venn Arild Løs Ringstad, han har ferie, men svarer selvfølgelig når vi ringer. Så lurte han på om vi kunne finne en Janmar-forhandler her, det er det ikke. Så ringte jeg til Janmar Norge og snakket med en veldig hyggelig fyr som sa prøv drevolje påfylling. Det er garantert det. Eller han sa ikke garantert, men han sa det kan det fort være. Så da kuler vi den helt. Og så gjør vi det når vi kommer inn på plassen vår, for vi skal nemlig gli bakover og inn der den båten ligger. Vi løser ting løpende. Det er ganske tørt og fint på kjølen nå. Det der er ikke noe å snakke om. Det har kommet med regn og dekkvask. Det er helt uunngåelig. Og her nede i batterirommet, ikke en dråpe. Så da tror jeg har fasiten på alt vi har hatt om fukt på kjøl, eller i kjølen, for som noen bemerket, på kjølen, det er på undersiden, så der er det en god idé å ha vann. I kjølen, det er altså sånn som... Hei der nede, her har du brillene. Der er brillene, thank you. Da teller du til... Eller... Skal jeg sette på den... Det er 3 stykk, så jeg setter på den midterste først? Nei. Nei. Det gjør du ikke. Det er nettopp det. Jeg tror at det er annerledes enn han sier. Så først så tar du den til venstre og skrur på, lar den stå på i 3 sekunder og skrur den av igjen. For det er den. Ja. Det gikk kjempebra. Du skrudde den av og på, ikke sant? Nei, på. På, og så av. Ja, så gjør du det samme med den andre. Hvor lang tid gikk det mellom på og av? 3 sekunder. Ja, bra. Takk, samme. Det er de. Det stemmer. Det er de. Så får vi høre klikkelyden.
Altså, en sånn magnetventil, den jo laget sånn at når den får et støt, så trekker den opp en stopper, og så når den blir skrudd av igjen, så slipper den ned. Så det vil si jeg hører at den får at det sier klikk når du skrur den på, men det går ikke an å høre om magneten flyr opp. Men jeg lurer på om den i midten pumpa, og når vi har startet den, så har vi jo ikke trykket på noen av de andre. Da må vi nede her, skifte den sikringen, og så må vi prøve den nye metoden. Da skal du på gymmet igjen. Ja, jeg skal jo på treningssenteret nå. Ja. Ja. Og jeg trenger stjernetrekker og sikring. Og så skal jeg samtidig se etter den olja. Ja. Og meg. Ja, det trenger jeg alltid. Jeg føler at vi ganske kjent nede i dette rommet her nå. Ja. For nå forstår jeg prinsippet. Det aldri noen, eller han har sikkert prøvd å forklare meg det, men jeg har ikke klart å oppfatte at det både skal pumpes og åpnes, og da det som har skjedd tidligere, ikke sant, at vi har startet pumpa, og så har det ikke vært åpnet, sånn at den har stått og prøvd å presse diesel inn i dieseltanken. Det har ikke gått, fordi at den har ikke vært åpnet. Så hvis jeg klarer å tenke å gjøre det riktig nå, så skal jo den begynne å riste når jeg starter den, og så skal den slutte å riste når den ventilen åpnes. Vi prøver. Den går oppover. Jeg så glad. Så bra da. Jeg så glad. Har du noe å tilføre der nå? Nei, bare at nå fylles babordtank opp, og den der går ned, så det stemmer. For ekstra tanken, det 1 tank. Det 3 tanker, Ja. men de åpnet mellom. Det var digg å bli kjent med den der. Har du funnet riktig olje, Hans Christian? Ja, jeg har funnet oljen, og jeg har funnet oljetanken. Ok. Oljen ser slik ut. Og oljetanken. Tanken sitter altså på motoren. Men den helt tom. Så det ikke noe tvil om at det det som feil. Da har vi 1 liter, ser det ut som. Men den kommer seg hit. Nå har den gått innenfor operating range. Sånn. Setter vi den der. Så må den klipses fast. Pass på så ikke flaska velter. Ja. Ok. Den grei. Jeg tror vi begynner sånn, ja, så tar vi heller og dobbeltsjekker etter neste tur. Bra! Da kan det bli mer rett inn og se hva som skjer når vi setter på strømmen nå. Det noe jeg skal gjøre bak her, eller? Ja, vi må sette på nøklene igjen. Da nøklene på.
Da skal vi se hva som skjer når den får strøm. Feilmelding borte. Er det ikke deilig? Ja, fantastisk. Jeg blir så lykkelig. Andre som kan masse om båtmotorer og sånn, de tenker nå, oi, for en stakkar. Men det er helt riktig. Oi, for noen stakkare. Stakkarerer. Stakkarerer. Nei da, men det som er så deilig er at man får mestringsfølelse av hver nye ting man gjør. Og da vi hadde de 2 svære Caterpillar-motorene, så måtte jeg jo lære allting step by step der også. Vi klarte jo å lære oss de motorene, og nå er vi i god gang med å lære oss Janmar. Er du fornøyd med plassen, rederinne? Veldig bra. Flott. Velkommen til Skagen. Tusen takk. Takk det samme. Så hyggelig at du har leid sykler til oss. Ja, på samme sted som i fjor. Ja, men hva driver du med nå da? Nei, plutselig så var det ikke strøm mer. Og da var jeg rundt og sjekket. Du byttet kontakt her først, sjekket sikringer. Jeg var med på den andre brygga, prøvde der. Ingen strøm, snakket med en hyggelig nordmann, han hadde strøm. Men så åpnet jeg den her. Og den var helt sånn rar. Så nå prøver jeg å komme meg så langt inn på ledningen, så kobberet var normalt igjen. Og jeg har jo ikke det helt rett utstyret, så det tar litt tid. Okay. Da fortsetter du med det, så kommer jeg tilbake til deg. Ja, det ordner seg, men vi må komme oss av gårde på sykkeltur snart, for det er jo så fint her i dag. Det skal vi. Nå driver jeg og pakker bagen til stranda. Og det er jo noe som skal være med. Men først og fremst badehåndklær, badesko, solkrem. Og så skal vi på Superbruksen og kjøpe litt kaldt vann og kanskje noe mat og ha med oss. Og så er det faktisk sånn at det er mye hyggeligere å komme hjem til båten etter en lang dag på stranden, og det er vasket opp. Så nå måtte jeg begynne litt med det. Og der ute står syklene og venter på oss. Hva sa du, Hans Christian? Hei! Jeg bare spurte om det var varmt vann nå. Jeg sitter og skriver melding eller sånn post til alle medlemmene, nei, alle abonnentene, om dagens arbeidsoppgaver med strøm og så videre. Ja. Nå tok ikke jeg varmt vann, Det var snill. for du skal jo dusje. Så da varmer jeg opp vann i stedet. Ja. Vi har ikke fått helt kontroll på den varmtvannsberederen vår ennå, men kjenner jeg Andersen rett, så finner du ut av det også. I dag har du løst strømproblem, og jeg liker at du har brille på brille. Ja, det var hun i butikken på Anholt sa også det. Ja, det var frekt, sa hun. Jeg tror det er positivt. Så bra. Vi ses snart på vei til stranda. Det blir en dag på stranda. Yes, tiden er kommet. Nå er vi endelig på gang. Syklene er pakket. Dette synes jeg er presisjonspakking av dansk frokost og badeutstyr. Solkremen er levert. Ja. Oi, så der ja. Så var det han mannen i den grønnsaksavdelingen som jeg snakket med i sted. Ja. Han sa dette er Danmarks beste. Beste jordbær. Ja. Da får vi vite snart hva de smaker. Hvis du følger med og roper, så skal jeg sykle forsiktig. Så får vi se hva som skjer. Jeg håper ikke det neste bildet dere ser nå er innklipp av krasja dansk lunsj utover asfalten. Åh, bank i bordet. Å nei, det har blitt flere humper i veien siden i fjor. Sitter dere fast bak der? Det skjedde, men det skjedde akkurat da sykkelen ble parkert. Ja, det går bra. Da blir det alltid ett da. Ja. Det er helt Alltid et legendarisk. drøy bruk. Er det et krydder som heter? Clumsy.
Sign me up. Da er vi klare til avgang. Ja. Jeg har ryddet opp litt i maten. Spiste du, tenkte du? Nei, jeg spiste ikke. Og så har en parkert vanlig sykkelparkering, og en har parkert Vesterhavs sykkelparkering. Nevnte jeg Danmarks beste. Ja, det er det. Ok. Og så vandrer vi til stranden. Veldig fint å få litt trim. Ikke mange andre fine plasser da. Den samme plassen jeg har vært på vel 3. året, er det det? Anbefales på Nordstranden. I dag er det nordavind, så normalt sett så vil ikke denne vært å anbefale, men når nordavinden er på 2 meter i sekundet, så merkes den ikke allikevel. Følelsen er egentlig bare veldig deilig. Ja, det er sant. Kystlandskapet forandrer seg jo fra år til år, så å finne den favorittplassen, det var ikke så lett. Så nå har jeg gått litt for langt i forhold til Lillys preferanser, så nå er det litt grann depp i uttrykket på gangen der, men det kommer til å friskne til igjen når hun ser hvor fint det er her. Kanskje hun ikke kommer til å like den svarte der, men jeg skal dekke til. Ellers er det så fint. Hjertelig velkommen til Paradis. Tusen hjertelig takk. Jeg går og ser på alle de fine steinene. Ja, Her kan vi sitte. ja, det er 2 feil. Det ene er den der tornebusken, og det andre er den svarte der, men jeg skal flytte det. Null stress. Da skal vi bare ha opp le-teltet til kjellboksen. Og så lett er det. Og se nå hvor lett jeg fjerner den der. Inn i skyggen med krasjet dansk lunsj og melk. Skal vi smake på jordbærene etter det? Har du smakt allerede, du? Var det Danmarks beste? Kanskje jeg smakte igjen. Ja, var det godt? Det var kjempegod. Omregnet til norske 600 kroner kilo. Nei. 20 danske. 20 danske, det er billigere enn hjemme, det da. Veldig gode. Veldig gode. Da kan jeg herved erklære norske jordbær som bedre enn danske, hvis dette er Danmarks beste. Jeg holdt på å si det, ja. Norske jordbær er veldig, veldig gode. Vær så god. Tenk når hun får en norsk kurva. Herlighet. Dette er helt da. Og apropos å ta av, nå skal det soles. Lunsj om 1,5 time da, eller? Ja. The sun is shining. The sun is shining down on us. There's nowhere I'd rather be. Vi har fått besøk på badehåndkle. Plutselig kom den krypende opp mellom beina mine. Da ble jeg nervøs. Da måtte jeg reise meg litt fort, selv om den er jo bare liten og søt. Det ble helt tilbake. Jeg var sikkert redd. The sun is shining. The sun is shining down on us. There's nowhere I'd rather be. Nå er det lunsjtid, Andersen. Nå gleder jeg meg. Ja. Her har vi velta... Det ser ikke så galt ut nå. Jeg la på plass igjen. fint det. Tomater til 1995. Nå gleder jeg meg. Vel bekomme. Og se på omgivelsene. Oi, mistet jeg det. Se på omgivelsene. Det er deilig. The sun is shining. Det har vært en helt utrolig fin dag på stranden. Men her er det jo. Jeg har bare tatt med noen få steiner til. Og det må gå bra. Begge er. Ja, vi snakker jo ikke om tonn, men hva er greia? Se de er fine. Ja, se de er fine da. Ja. Se de, nei, oi, se de er fine da. Hans Christian, steinene snakker jeg om. De er fine. Og jeg frykter for hva som kommer, for det er noen foran oss også, så det er helt... Ja. Å nei, ikke se tilbake. For en dag på stranden, og så utrolig få mennesker. Det er ikke til... Nei, ikke bøy deg ned. Nei. Se på den da. Den var fin da. Og den har striper, den. Ta med denne. Du får den matcher Og den har striper, også. Det er jo ikke så mange utforbakker her, for det er jo ingen oppoverbakker heller. Det er jo et veldig flatt land, så jeg kan jo ikke argumentere med at steinene gir meg bedre fart på vei hjem heller. Så jeg sliter med dette prosjektet her, men ok. Happy wife.
Country life. Bærer du tungt? Nei, jeg vil ikke si det. Nei, bra. Hvis noen lurer på badevannet, så er det veldig mye bedre her på vestsiden enn på østsiden. Jeg synes du mener det er bedre her enn i forhold til Anholt? Ja, Ja. mye finere vann her. Ja, nei, men da vet vi det. Vi skal sykle. Hemmelig steincam. Nei, nå går du bort. Nei, slutt da. Men altså, du skal laste opp. Men de er veldig vakre, du får for det. Ja, de er kjempefine. Yin-yang. Nå skal vi finne nøklene, og så skal vi sykle. Ja. Og det skal jeg si, det mener jeg. Skal du leie sykler i Skagen, så lei fra disse... Hva står det? Skagen sykkelutleie. Det er jo nesten nye sykler, og det er ikke det, men de serviserer dem, og det er stolthet i sykkelutleie. Og stolthet i sykkelutleie, det er det eneste sykkelutleie du bør benytte av. Da gir vi 2. Oi! Nå har sulten meldt seg. Nå må vi få oss noe mat. Ja, skal vi prøve å gjenta suksessen fra i fjor? Ja, jeg synes at vår danske venn med smørbrødene er en veldig stor favoritt. Alternativet måtte være Skagen fiskerestaurant, men der var det 30 meter med kø. Ja. Så det gidder vi ikke. Nei. Men, Kunne jo tenkt på å bestille et bord der i morgen hvis det skal være så fint vær. Ja. Vi får se. Det blir som det blir, og du blir med hvis du vil. Og det ble bord. Nå du. Det er først nå jeg har kommet ordentlig til Danmark. I hvert fall ordentlig til Skagen. Sild og karisalat. Nå er jeg i Skagen. Det er midnatt og helt stille i havna i Skagen. Lystbåthavn, som det heter så fint. Her i Tren er det på tide å gå og legge seg. Værvarselet fremover er litt sprikende. Den danske værvarslingen melder om ganske fint vær, og det er den vi stoler på. I morgen derimot skal det bli grått og regn. Men det bare tar vi ad notam og gjør det beste ut av det. God natt. Nå har vi hatt skikkelig råd. Ja, Og det resulterte i en tidligere avreise fra Skagen. et døgn tidligere. Ja, så da var første bud å levere tilbake syklene på det fantastiske Skagen sykkelutleining, som vi altså benytter hver gang vi er i Skagen. Ja. Så nå er de levert, og så er det en live klokka 12. Ja, og så skal vi på butikken Ja, det skal vi. og handle olivenolje. Ja, og her er det en hund som har prøvd å komme seg under veggen. Er kjolen vrang? Kjole. Det gikk litt bort. Så det var fint å kommentere. Vi skal innom butikken som sagt, og så blir det å reise til svenskekysten før vinden kommer. Det er den som har gitt oss lyst til å avgjøre dette kjapt. Og sånn er det jo i båt noen ganger. Man må bare ta avgjørelsen etter hvert som man ser været. Vi visste at det kom til å bli dårlig på tirsdag, så før det skulle vi dra uansett, helst i morgen. Men nå er det så å si vindstille og kjempekurant å gå over til Sverige. Det er mange ting å tenke på når man skal gå en sånn strekning. Det er ikke mer enn 3,5 time for oss, men til og med drivstoffforbruket påvirkes jo av hvilken vei det blåser og hvilken vei bølgene går. Deilige Skagen. Neste gang blir vi lenger. Hei, cap'n. Vi er klare for avreise. Ja. Vi bestemte oss jo ganske brått til morgen da for å reise i dag på grunn av været som kommer. Nå har vi ikke noen helt sikker plass å komme til. Det blir gøy. Det blir gøy. Ja.
Ok, men da starter jeg opp, og så tar du tøvene forfra og akterover. Ja, jeg tar bare det første som går, det som ligger i... Ja, det som er på land tar du først. Ja. Og så gir vi strøm der og strøm der, og så håper vi nå da at feilmeldingen ikke har kommet tilbake igjen. Vi starter. Begge motorene går, det skal de få gjøre i noen sekunder før vi drar. Og så skal vi ringe opp Lili. Jeg hører deg godt. Ja. Det er veldig, veldig fint. Vi ser da. Ja. Vi ser om jeg klarer å holde den siste flokken. Ja, for den andre falt i vannet. Ja, den er ikke svømt og dykket etter heller. Nei, den blir litt liten å finne, tror jeg. Da tar jeg tøvet som er fra land. Gjør det. Så er planen min å legge hardt babord og trekke meg bakover, kjøre thruster utover. Da får vi avstand fra vår venn i azimut som ligger 25 cm foran oss. Og så når vi har kommet et stykke opp på siden, altså før vi får kjenning med den flytebrygga der, så må vi begynne å endre retning og ta en 180 grader og ut. I livene så fikk jeg spørsmål om hvorfor jeg ikke bruker joysticken, og det er litt flaut å innrømme det, men jeg er så glad i de. Jeg får ikke dette her innenfor huden. Jeg tror det hadde vært annerledes. Ikke noe vondt om Janmars joystick, men det er jo på drev. Jeg tror det hadde vært annerledes med Volvos IPS. Jeg har brukt den. Et tøv igjen. Et tøv igjen. Men det er en vanesak som alt annet. Jeg er fri. Ok, da går jeg bakover nå, og forhåpentligvis utover. Skal vi se, jeg sitter jeg på plass på den badeplattformen han sitter. Går jeg på badeplattformen? Ja. Ja. Er du der nå? Ja. Hvordan ligger vi an bak da? Sekunder meg. Vi har 1,5 meter igjen til flytebrygga. Ok. 1 meter igjen nå. I can believe it. When all the lights begin to fade, what is this feeling? Like you were never far away. Maybe you're the only reason that I'm wide awake and dreaming. Det var litt rart at det ble så få dager, men det skal bli deilig å komme seg over til Sverige igjen også. Jeg trives jo veldig godt i Sverige. Jeg får ikke helt bestemt meg. Jeg har litt lyst til å bare dra rett til Kjæringen og gamble og se om det kunne være en plass å skru seg inn på. Men vi har i hvert fall blitt enige om at vi ikke skal dra til Göteborg, for det blir for langt strekk i morgen for å komme seg til Kjæringen, hvor vi har bestilt en plass i morgen. Da er det tid for en liten oppsummering av plasseringen vi fikk i Skagen. En plass vi anbefaler, men som kanskje er litt slitsom midt i fellesferien. Rett på utsiden fiskerestaurantene på Stenkaien, som du ser på kartet her, så er det flott plass, veldig lunt, veldig sentralt, og helt greit å manøvrere inn til. Men du blir altså liggende 7 meter fra tappetårnene til 5 forskjellige ganske godt besøkte restauranter. Så du skal ha lyst til å være en del av festen hvis du ligger der midt på sommeren. Ellers så er det et havnebasseng til, som de i hvert fall har åpent midt om sommeren. Så det finnes alternativer. Men nå var det en veldig fin og hyggelig plass å ligge på. Jeg er veldig glad for at vi fikk den plassen. Det er første gang vi er her med 17 meter båt. Men hit kommer vi igjen. Ja. Det er litt av en fiskebåt. Da er Lili ombord, hun er på akterdekk, og vi drar til sjøs. Kan du se at vi har fått flyttet 2 fulle dagtanker over fra reservetanken, og fremdeles er det halv tank på reserven. Så vi hadde med oss rikelig med drivstoff. Tanket et par ganger i Sverige før vi fant ut av den overflyttingen, men nå tror jeg jammen i meg vi kommer helt hjem, og vel så det.
På norsk, avgiftsfri diesel, tusen takk. Takk for flott fralegging. Ja, jeg må bare si det. Du er en drivende god kaptein. Det er mannskapet som gjør kapteinen god. Så bra da. Det er som Stordalen sier, man skal som sjef alltid ha folk som er bedre enn seg rundt seg, sånn at man har noe å strekke seg etter og lære av. Ja, jeg synes vi har god kommunikasjon. Det funker fint, jeg er kjempeglad Vi har jo bare en propp igjen på øret, for den andre ikke fløyten. Ja. Men det går fint. Det går fint. Det blir bare en dag på stranden i Skagen. Her inne ligger strendene som perler på en snor. Der er fyr i Skagen. Vi skal nå sette kurs mot Sverige. Og som vi ser her, Skagens rev, der er det viktig å komme seg på utsiden. Egentlig er det en der også. Men så lenge vi holder oss her ute, så blir det bra. 3 timer og 39 minutter i denne farta, står det, fremme klokka 17. Hvor synes du vi skal dra? I nærheten av kjøringen. Vi kan gjerne teste kjøringen og se om det er en ledig plass. Det tror jeg ikke vi får til, men det er jo bare bonus i så fall. Alternativt er Møllesund, Kyrkesund. Ja, det er jo tett mellom stedene når vi først kommer dit. Ok, litt motornerding. Vi har fått noen spørsmål om forbruket. Og her ser vi at vi lagger 10,3 knop nå. Og da bruker den ene motoren 13,5 og den andre 13 omtrent. Så det vil altså si 26,5 liter i timen i 10 knop. Det er 2,6 liter per nautisk mil, så vidt jeg kan komme fram til i farta. Det jeg kunne tenkt meg å ha fått satt i stand, det er funksjonen for forbruk per nautisk mil. For da vil man finne ut av hvilken hastighet som er gunstigst. Og den funksjonen ligger inni her, men det er ikke satt opp. Og da må jeg ha litt hjelp fra noen som kan Raymarine og Yanmar-koblinga.